Velkommen til Osteperler og mitt kjøkken. I dag så har jeg en fransk ost. Jeg har en chèvre, altså en geitost. Litt sånn utypisk i størrelse, fordi at her har jeg jo et stykke, og det kommer jo fra en litt større ost, så den her kan vel være en lang plassen mellom 3/4 og 1 kilo, tenker jeg. Den kommer fra vest i Frankrike, litt mot sør, altså fra Poitou, Charentes. Hvis ikke du greier helt å plassere det på kartet sånn umiddelbart, så ligger blant annet cognac i det departementet, eller fylke, eller område, kall det hva du vil. Så den heter Tomme Villageois. Tom betyr jo at det er et hjul, og Villageois, det vet jeg helt hvor det kommer fra. Den her er av geitmelk, så det blir en chèvre. Det er veldig typisk for området. Selv om kanskje størrelsen og sånn er litt utypisk for de fleste chèvre fra Loire og for så vidt andre plasser også, er små oster i alle mulige slags former og varianter. Den har veldig typisk sånn melkesopp skorpe, litt sånn knudrette og sånn, og så har den litt mugg, og så har den til og med litt blåmugg. Litt blåmugg på skorpe på en chèvre er ikke uvanlig, og ikke noe farlig. Det er bare å spise vei, bare hyggelig. Så skjer ofte. Og på enkelte oster så vil de prøve å få det til. Så det er sånn det. Litt sånn midt mellom kremete og smuldrette i konsistensen. Markant. Litt mer geitesmak enn i en del annen ost av den type. Tydelig salt. Faktisk mer enn jeg hadde forventet, men det er godt. Og så har den god fylde, den har god munnfølelse. Sitter lenge i. Bittelite knip av skarphet som biter litt bak i gangen, men det er ikke plagsomt i det hele tatt. Det er bare pirrende, for å si det sånn. Så, en god ost.